God morgen. Jeg har nettopp våknet. Igjen. Noen som synes på frisyren. Men jeg har våknet til påtrekt bord til frokost da. Mamma er våken nå. Hallo! Det skjønte dere kanskje sikkert, for hvem ellers hadde dekt på bordet, men det lille, lille Ståle som har dekt på bordet til vårt i dag. Nei, han er alt for opptatt til å jakte, til å gjøre sånt. Er du det? Eller jeg er ikke trøtt, jeg er sånn, jeg er nødt til å våkne trøtt. Det er morgenjespen. Morgenjespen. En liten pause i Supernatural. Hvem hadde gjettet at jeg og mamma ser på Supernatural? Mamma hadde dratt til Joker for å sjekke om de har hårfarge, for da skal jeg farve håret til mamma. Bortsett fra det så har vi puta mi, jeg ligger med dyne her, vi driver og ser på Supernatural. Det er litt sånn her usikkert vær ute faktisk. Det er litt sånn, på den ene siden av huset så er det ganske blå himmel, på den andre siden så er det ganske mørke skyer. Så jeg tror det kan bli et litt et vær etter hvert i dag. Så nå sitter jeg bare og skriver litt på Mac'en mens mamma er og kjøper hårfargen. Og så skal jeg skal hjem, jeg tenkte jeg skulle prøve å dra hjem sånn i 4-5-tida i dag, sånn at jeg får satt på en vask og vaske uniformen til Guro, og det er noe mer klær som må vaskes, og vi skal jo trekke vinner og sånne ting, så redigere vloggen fra i går må jeg gjøre også. Men det blir litt sånn, de søndagene som jeg er her hos mamma, så blir det litt sent, men det får gå. Lunsjen i dag er restene fra middagen i går, så det er jegergryte nok en gang. Og det ser dere ikke, men på TV-en så er det da Supernatural. Akkurat nå er en veldig mørk scene. Men. Guro er hjemme! Det betyr at vi skal trekke, vi skal fjerne Old El Paso først. Og så skal vi trekke vinner, Guro. Vis dem hva vi trekker fra for det første. Pandapose! Så vi må takke alle sammen som meldte seg på. Og det her er da vinneren, Guro. Vær så god! Skal jeg ha den? Vinneren er... Cassandra WM. Woohoo! Gratulerer! Gratulerer! Send oss en e-mail med hele navnet ditt og e-mailen din. Så skal vi få sendt det videre til personlig almanakk. Yes. The pain is real, som man sier. Nei. Jeg husker ikke hva man sier. Men mensensmerter er noe piss, for å være helt ærlig. Hva er dette tullet som vi jenter må gå gjennom en gang i måneden? Men sånn er det. Jeg har hatt det veldig koselig i dag sammen med deg og familien hans i familiebursdag. Men jeg har skikkelig, skikkelig mensensmerter. Jeg får det nå de første dagene. Og det er ikke noe gøy, altså. Men... Jeg skal jo egentlig bare være takknemlig for at jeg har mensen, men det er, jeg kjenner meg liksom ikke som meg selv da, når jeg går rundt og har så vondt i magen liksom. Men, så nå har jeg egentlig bare, nå sitter jeg bare på sofaen og slapper av. Plutselig så var jeg veldig rød på nesa. Ding, ding. Og skal gå og legge meg ganske, ganske snart, for å si det sånn. Bare for å få en god natt søvn før jobb i morgen, og bare sånn håpe at smertene har gått over til i morgen. Veldig morsomt å trekke en vinner av giveawayen i dag, og vi har jo startet en ny giveaway som blir avsluttet neste søndag i dag.
Så det er moro. Vi liker giveaways. Det er morsomt. Så nå tenkte vi at vi skulle ta oss og redigere vloggen. Så jeg kan vel... Har du noe mer du skal si i dag, Pia? Nei. Nei. Jeg har lyst til å gå og legge meg for jeg har vondt i ryggen. Ja, Pia har lyst til å legge seg for jeg har vondt i ryggen. Så da sier jeg bare tusen takk for i dag. Ja, ikke sant? Tusen takk for i dag. Håper dere har en kjempefin dag i morgen, eller i dag. Altså, ha en kjempefin dag i hvert fall. Og så ses vi i morgen. Natta.